sengen. Nå skal vi se på to snegler som parer seg. Og fant en liten snegle. Den vi skal på. Hei, velkommen til ditt gjengen. Nå kikker vi akkurat på noen snegler som parer seg. Hva for en type snegle, tror du? Men jeg har hørt det som en hoggormål, så jeg trodde først det var en hoggormål. Velkommen til 19 gjengen. Her er det to snegler som parer seg. Der. Gud, de lager barn! Se, helt ny, de lager barn! Nå føles det! De føler barn! Du er som en liten alien. Er det en snegle? Det er snegle som er føde. Oh, nei, men det er ikke heller. Spis ungen sin! Han henger i noe slim. Han henger i slim. Det er snart fød! Han spiser baby nå!